Hallo folkens, og velkommen tilbake til Dark Omen Gaming og en helt ny serie på kanalen. Nå skal vi gi oss ut på klassikeren Portal. Dette er vel ikke et indie-spill, sånn sett, men det er en klassiker som jeg mener absolutt alle burde spille. Veldig enkelt, sånn, eller enkelt. Det er til tider utfordrende. Det er et puzzle-spill da. Nytt på kanalen, så kommer jeg fra nå til å kjøre kortere. Prøve å kjøre kortere episoder, men jeg skal prøve å vite ut mellom 2-3 episoder i uka. Se om det fungerer bedre. Da tenker jeg episodene blir på sånn cirka, ja, rundt 15 minutter, tenker jeg. Det mellom 15 og 20 minutter. Portal er laget av Valve, forresten. Samme firma som i dag driver Steam. Start nytt spill, selvfølgelig. Ja. Det er på rommet vårt. Døra er ikke... Døra vil ikke opp. Det er en timer da. Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Admission Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all enrichment center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from... Stand back. The portal will open in 3, 2, 1... Yay! Portal! Skal vi se. Nei, vi starter jo selvfølgelig ikke med Portal Guns. Se her. Yay! You did good! Skal vi se. Litt sånn standard... Lære seg kontrollen med stasjonen som starter. Note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science material emancipation grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science weighted storage cube. Men kuba skal vi få se mye i løpet av spillet. Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science heavy duty super colliding super button. Der er den. Åh, ja, den åpner døra der. Ok. Jeg har ikke den bytte på, ja. Nei, ikke der er det. Der har vi den. Den flytta seg. Nei, trapped. Ja, får vente på portalen da. Sånn, yay! Hæ? Flink, vet du. Flink, det blir litt mer gøy når man får disse pistolene selv. God gammeldags loading screen. You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth. Mye humor i spillet. Oi. Ja, don't mind if I do. Ok. Very good. Ja. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device.
Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you... Så sånn det fungerer at du skyter den blå portalen med venstre musetast. Nei, vi kan ikke skyte begge portalene enda, så da... Ok, ja, vi har den, ja. Det var bare å plukke opp den. Funker ikke heisen da. Funker ikke... Jo, det funker. Please proceed to the chamber lock. Så der er den andre portalen der borte. Da kan vi åpne opp her, så kommer vi ut gjennom den. Sånn. Da kommer vi ut her. Så det er veldig enkelt. Sånn, mekanikken i det er veldig, veldig greit. Veldig straightforward. Welcome to test chamber 4. You're doing quite well. Let's go there. Let's go there. Let's go there. Come on. So. Once again. Excellent. I am so smart. I am so smart. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck. Alene. Det er til vurdering om jeg skal spille Portal 2 også. Det er det samme gata, men det er litt grann lenger. Litt grann lenger enn Portal 1. Ikke sant? Ok. Den, da, still hjem. Nei, det hadde vært for enkelt. Ja, det var her jeg kom fra. Se. Der var den jævel. Se. Oi, damme der. Jeg kan bare spise her litt klanke styring, men det hadde vært. Det er absolutt klart. Ta-da! Jeg trengte ikke å monitor det som meg. As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2, 1. Da vet du. Skal vi se her. While safety is one of many enrichment center goals, the Aperture Science High Energy Pellet seemed to the... Ja. Skal vi ta det? Pju! Kommer det da? Unbelievable. Jeg treffer. You. Subject name here. Must be the pride of. Subject's name here. Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high energy pellet and have therefore been disabled for your safety. Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock. Ja, du går tilbake. Jeg lurer om noe ikke jeg forstod. Sånn. På 7 allerede. Faktisk, det blir jo mye mer avansert etter hvert. Det gjør det jo. Det har hendt at man har sittet fast, for å si det sånn. Nei. Jeg synes det er på speedrunners som driver med Portal. De har jo helt egen teknikk. De flyr jo bare gjennom rommet, og dette er helt rart i slutt, ass. Det er ganske gult å se på. Der er ikke jeg. Loading screen. Loading screen. Please note that we have added a consequence for failure.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck. Ja, du passer på at ikke det skjer da. Nei. Nei. Det er greit, han må gjennom der. Ut av den i veggen, og før den er tilbake der, så må jeg bytte en blokk på den. Så nå... Nå treffer vi her. Nei! Ok, enda lenger bort da. Ja, den er jo ikke over den der plattformen der. Jeg ser feil, jeg vet ikke. Nei, og der borte ser jeg lyset, så der burde jeg... Nesso. Mistet dybdesynet mitt. No more dybdesyn for this guy. Så, da kan vi ta, vet du. Get back here! Get over here! Hey! Hello! Ikke tråkke ned det der. Floor is lava. Ikke lava da, men... Det så ikke digg ut. Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience. Det tror jeg ikke noe på. I dag har jeg faktisk kjøpt meg en flaske med... Tropo. Det var en brus så lenge siden jeg hadde drikket. Jeg tror jeg nesten var borte. Den var ikke like god som jeg husker at den var, men skal vi se. The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt to solve it. Skal vi se hva er inn da. Sånn at den går ikke gjennom der. The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber. Den skal jo gjennom der, men... Once again, the Enrichment Center offers its most sincere apologies on the occasion of this unsolvable test environment. Who's there? Frankly, this chamber was a mistake. If we were you, we would quit now. Jævlig, men jeg må finne fart. Quit now, and cake will be served immediately. Cake? Kommer tilbake til denne kaka, for å si det sånn. Jeg er bare veldig teknisk dårlig, det er 1 av 2. In an atmosphere of extreme pessimism. Extreme pessimism, det er bra. Da sier vi at det var det avsluttende rommet denne episoden. Tusen hjertelig takk for at du var med her på første episode av Portal.
Så prekes vi neste episode, håper jeg. Legg igjen en like, legg igjen en comment. Og hvis du skulle være litt kul, så setter jeg fryktelig pris på at du trykker på den abonner-knappen. Og kanskje til og med huker deg på bjella. Så ser du når det skjer noe nytt på min kanal. Prekes!